Hei, god dag. Hei, hei. Er det her familien Jakobsen bor? Ja. Så skal du ha kakai. Skal du ha kakai, som da er kakao på det vanlige språket. Sånn, ja, der har vi kakao. Her er det vi bruker til frokost da, her i Trondheim, når det er seriemester og sånn. Det er blant golfere og seriemestere. Golfere og seriemestere. Cupmestere. Så det er jo ikke så mange i Norge som kan ha det. I hvert fall innenfor fotball. Jeg er stor i kjeften, det er jeg. Men jeg prøver å unngå å skade folk. Jeg kan godt skryte av meg selv og skryte av laget, men jeg prøver å la være å snakke nedvergende om andre folk. Det er jo ikke noe vits i å gjøre. High five. Yes! For noen flinke barn, altså. Hæ? Skal vi kle på oss? Skal du knytte selv? Vis alle at du kan knytte selv. Alle tror nå at hun kan knytte. Men det kan du ikke. Hæ? Nei, du er jo bare 2 år. Almas i Trondheim. Solid har meldt oss på kurs. Det var leidingen høys. Det er som i bryllupssuiten. Hit, men ikke lenger. Yes. Da har vi en lang dag foran oss. Ungene er levert i barnehagen, og det er tid for golf. Og jeg fikk et lite grunnkurs. Ja da. Det her er ræva golf. Du kan treffe ball. Hva blir det for forventningspress her? Oi! What a drive! Ja, det var dritlett. Hvis ikke du klipper bort det. Og endelig etter 4 timer så holdt Mini faktisk kjeft i et par sekunder. Dette var jo flaut. Jo, men det er det som er... Dette likte jeg. Det er det som er charmen med det. Er det slitsomt liv, dette, Mini? Nei, her er artig. Hør hvor blid de er. Nei, han spør om det er slitsomt, sier jeg. Det er det ikke i det hele tatt. Ha det bra, gutt. Eller jeg driver på med noe som gjør folk generelt glad. Jeg ser at folk blir veldig glad når de ser deg. Er ikke det litt deilig? Jo, ikke alle. Vi kan ta oss en tur til en annen by. Altså, jeg sier jo at jeg skal bli best. Eller jeg er best og sånn. Men klart, jeg er jo ikke den beste fotballspilleren i Norge. Og nå har vi skåret på 12 kamper heller. Men altså, i en periode så var jo jeg helt klart den beste venstrevingen i Norge. Og jeg er jo en av helt klart de beste venstrevingene i Norge i dag også. Det må jo være lov å si. Altså, hvorfor i all verden skal ikke jeg lov å si det? Hvorfor i all verden skal jeg stå og skryte av alle andre? Nei, det er tullesvar. Er du god, så er du god. Da må du ha lov å si det. Og jeg er god. Det har egentlig vært en glimrende slutt her.